Hejsan, mitt navn Per-Arne Godjord. Jeg dekan her ved Høgskolen i Nord-Trøndelag og for avdeling for økonomi, organisasjon og ledelse. Jeg har tidligere vært IT-sjef i 6 år ved Høgskolen i Nesna. Jeg har også vært dekan i 3 år ved Høgskolen i Nesna. Jeg har vært førstelektor i samfunnsinformatikk, og det på denne siste bakgrunnen at jeg i dag har ansvar for modul IT som ledelsesverktøy. Jeg har jobbet mye med IT og etikk, IT og bevisstgjøring, IT og sikkerhet, og særlig i forhold til folks forhold til sikkerhet. Jeg har hovedfag fra informasjonsvitenskap ved Universitetet i Bergen. Jeg er også utdannet i juss. Jeg har det som vi før ville kalt 40 vekttall i juss, med vekt på arbeidsrett og politirett. I de siste årene så har jeg hatt særlig fokus på krisehåndtering og sosiale medier. Og det er derfor en variert bakgrunn jeg tar med meg inn i denne modulen. Vi skal se på etikk, vi skal se på hva sosiale medier er, vi skal se på krisehåndtering, vi skal se litt på IT generelt og anskaffelse og så videre, men hovedfokus i denne modulen er sosiale medier. Og med den eksplosjonsartede bruken vi har fått av sosiale medier i store deler av verden, så er det kanskje et naturlig fokus. Som dekan så kan det hende at jeg er på eksterne oppdrag når jeg egentlig skulle ha møtt dere. Derfor vil dette frontrommet inneholde både lyd, video og PowerPoint-forelesninger. Og tanken er å gjøre denne modulen så nettbasert som overhodet mulig. Vi skal komme tilbake til de ulike deltemaene. Jeg vil bare benytte anledning til å ønske dere velkommen. Og så ses vi. Ha det bra så lenge.